Tiki wiki, nanu tukul, talaga katugo, niki wiki, tiki topul. Ok. Tiki topul. Artig navn, med masse sånne små tikier. Hello. Spillet kommer til et lite brett, som har sånn 3D-fordypning her, hvor disse da små brikkene kan legges inn i, og de går frem og tilbake. Så vi setter opp spillet. Og spillet er satt opp veldig enkelt. Du har brettet her med 4 markører som viser hvem du er. Og så er det en poengskala. Spillet går ut på å spille kort. Og de kortene bestemmer hvordan disse her brikkene ligger i rekkefølge. Og rekkefølgen er veldig viktig, for det er der du får poeng. Du får poeng utifra disse kortene her. Så gir det da poeng hvis den brune er på toppen, den blå er nummer 2, og den lille er nummer 3. Hvis du klarer for alle tre de her, så får du makspoeng, men du klarer ikke alltid alt. Så det er litt sånn en triksig mixing her. Hver spiller får altså utdelt et sånt poengkort som viser hva mitt mål er for denne runden her. Så nå ønsker jeg å ha rosa på toppen, lilla i midten og gul i bunnen. Akkurat nå så ligger det alt for delt. Brikkene er gruppert sånn at det vil alltid være, en av de tre vil alltid være i bunnen, og en av de tre vil være i midten, og en av de tre vil være i toppen. Så fordelingen er alltid lik, men det er jo litt forskjellig på disse poengkortene her, som viser veldig mange forskjellige ting som du må gjøre. Men de er i hvert fall likt fordelt her. Så, på din tur, så spill et kort, og kortene indikerer da hva du kan gjøre. For eksempel, jeg kan spille det her, Tiki opp, og sende den brune, 1, 2, 3, opp, sånn. Da venter jeg på de andre spillere som gjør sitt, og så er det min tur igjen. Jeg kan spille Tiki opp 1, som heter 1, og kører opp sånn, et hakk. Venter på tur igjen. Neste gang så spiller jeg Tiki Toast, og da går den brikken ut av spill. Og det var kanskje ikke så smart. Jo, det var lilla. Så akkurat nå går det fint. Så mitt mål, det er å få den lille på toppen, den brune i midten, altså den andre plass, og den røde på tredje plass av disse tre her. Det er mitt mål. Ja, der har du spillet egentlig. Veldig enkelt å komme inn i, og veldig mye som skjer før din tur. Så det er et veldig lett spill, altså i enkelhet og ikke tungt strategisk. Men du må spille litt på den slags flaks da, for tenker du, hvis du får de her, si at det er 4 spillere. 3 spillere får de kortene her, og du får dette kortet. Du ser at alle vil ha den oransje på toppen, du vil ikke ha den oransje i det hele tatt. Det kan skje, og det skjer egentlig litt ofte også. Så det er litt flaks med de kortene her, og du må bare prøve å manipulere rekken her så godt du kan, og være forsiktig med Tiki Toasten, som fjerner en brikke for det. Plutselig så er det alt du har igjen, og så ender du opp med å toaste din egen brikke, det er jo ikke fullt så bra. Men det er et veldig kjekt spill, veldig familievennlig spill, og bare pass på, for det er veldig... Det er kniving også. Du ødelegger og saboterer for hverandre, så hvis ikke du liker det, så vil du ikke like dette heller. Men det er kjekt å slå ut andre sine brikker og håpe at du gjør det riktig. Og, ja. Det er et veldig kjapt spill. Du spiller like mange runder som antall spillere, og det funker fint med 3, det funker fint med 4. Tomannsspill, da er det litt mer taktisk, for da vet du jo at, ja, her er det litt mer på gang. Og det er ikke så, der får du aldri den her 3 mot 1 på tingen heller. Men det er absolutt et kjekt spill. Veldig fint sånn avslutter på kvelden, eller oppvarme på kvelden. Ja, akkurat sånne spill som jeg liker, bare for å kose meg litt og være litt slem og sånt samtidig. Så det er altså Tiki Topple. Det spillet her er donert av brettspill.no, så tusen takk for det. Og husk, du kan alltid sjekke ut min Patreon-konto på patreon.com/takras for å se hvordan du kan støtte meg, men ikke minst hvordan du kan påvirke avstengningen på fremtidige spill. Jeg har endret litt på prisnivået, sånn at det er veldig mye billigere å komme inn og få lov til å stemme på spillene. Så sjekk det ut og se hvordan du kan påvirke innflytelse på hvilke spill som kommer i fremtiden. Og tusen takk for nå. Snakkes.